I'll see you. Tash. What's going on? I'll see you then. Because I'm doing this for the thrill of it, killing it, never not chasing a million things I want. And I am only as young as the minute is, full of it, getting pumped up on the little bright things I want. But I know they'll never own me. Tash. Ser du slisepla? Ja, seriøst. Jeg kunne tatt den i her. Sorry. Verdens største slipopper. Står det ikke noe greier på den her? Jeg kommer til å glemme det. Kom igjen nå, vi stikker. Nei, det er mannen. Sondre. Har du ikke lyst på litt mer is? Nei. Fra ruta? Er ikke det digga? Nei. Jo. Allerede spist litt, da. Må spise litt til, ja. Tash.